Ja, jeg heter Ivar Bjørklund og er født og oppvokst i Narvik. Og har vel levd største del av mitt voksne liv i Tromsø. Jeg kom til Kautokeino første gang i våren 1968. Jeg var akkurat ferdig med videregående og var på jakt etter arbeid. Og helt tilfeldig da, så fikk jeg meg jobb på Kautokeino turisthotell, som en sånn springpoike for han, direktøren av Bjørgan. Og det var jo all verdens forskjellige oppgaver man måtte gjøre. Blant annet passe på at ingen kom inn på det nye hotellet med bellinger. Det ville han ikke ha noe av, for da ble det renhår i sofaen. Så man var liksom hotellpoliti også. Jeg likte jo veldig godt å fiske, gjør det jo fremdeles, og det var jo et Eldorado. Så jeg var jo mye innover mot Storøya og sånt, og ble jo kjent med folk. Sammen med Veino Motkajärvi var jo mye med å fiske, det var jo et eventyr. Som for så vidt hele Kautokeino var. Det var jo en verden som man ikke visste eksisterte i forhold til der hvor jeg kom fra. Jeg ble også kjent med de som drev med rein der i Aborasja. De her Niggerboya og Elanante. Og samtidig så pågikk jo forberedelsene til det her Bedjovagge-anlegget. Altså man startet med veibygging, og jeg snakket jo med de her reinere om det her, og lurte på hva som skjer. Nå får dere jo en gruva midt opp i høstområdet. Og jeg visste jo at de før allerede hadde hatt kraftutbygging på Kvænangsida. Nei, de ristet på hodet, og det var bare sånn det var ikke noe å gjøre noe med det. Og selvfølgelig var de uenige, men det var Lappefogden som bestemte. Og når man begynte å kikke nærmere på hva Lappefogden hadde sagt, så var hans mening at det her var jo selvfølgelig et uheldig inngrep, men det var ikke noe å gjøre med det, og reineierne får jo erstatning uansett. Så da skjønte jeg liksom plutselig at denne Lappefogden, han var jo ikke bare reineierne sin mann, han var jo også staten sin mann. Så det var jo en interessemotsetning her som var ganske fascinerende. Jeg var jo da i 68 der, halvårs tid, og kom tilbake i 71, for at jeg synes det her var veldig interessant, de her relasjonene mellom de reineierne og den norske stat. Og etter hvert begynte man å studere, og da tok jeg tak i det her forholdet mellom reindrifta og staten, og hva er innholdet av det. Og jeg gjorde meg ferdig på universitetet med det, og var ferdig i 78, og da kom Alta-saken for fullt. Og den kjenner jo alle som har levd en stund. Der ble vi hyrt inn, jeg og en kollega som heter Terje Brantenberg. Vi ble hyrt inn av Leif Dunfjell til å skrive en såkalt partsoppnevnt utredning. Fordi at staten hadde jo sin egen utredning om konsekvensene, og det bestod jo i hvor mange kvadratmeter beite som ble neddemt, og hvor mange rein det representerte. Så jeg tror det var 28 rein i 35 dager eller noe sånt. Det var alle de konsekvensene som Alta-utbyggingen ville ha for reindrift. Jeg var sammen med de her antamaktebarn sida i god tid, for å liksom forstå mer det her med konsekvenser og hvordan man skal tenke rundt det. Og vi kom jo opp i denne utredningen, vi kom jo opp med det her begrepet hjortolat. Altså vi prøvde å se reindrifta i hele området i en sammenheng. Det er jo den berømmelige dominoeffekten, at hvis du går inn og ødelegger et ledd, så får det konsekvenser for alle andre ledd. Denne utredningen vår, for å si det pent, den falt jo på steingrunn i tingretten og lagmannsretten. Det var jo statens versjon, altså det som denne statlige konsekvensanalysen hadde lagt til grunn. Det var det som falt igjennom. Men selv så må jeg jo si jeg lærte uhyre mye av det arbeidet. Det var jo veldig innsiktsfullt å liksom begynne å forstå hvordan det her reindriftssystemet
fungerte, og hvordan det ble konsekvent brutt ned av norske regelverk. I 78 kom jo den nye reindriftsloven, og den grep jo for første gang inn i det interne samiske reindriftssystemet, og begynte å skalte og valte med folks egne private disposisjoner når det gjaldt reinflokken, og ja, mange ting å si rundt det, men det var for første gang et inngrep i interne samiske samfunnsforhold som har fått dramatiske konsekvenser helt frem til i dag. Etter det så ble jeg hyrt inn nærmest av Kvænangen kommune, for den ville ha en sånn lokalhistorie, eller bygdebok som det het den gangen. Og Kvænangen var jo nabokommunen til Kautokeino. Da tenkte jeg at det her må jo bli spennende. Så det sa jeg ja til. Og jeg flyttet til Kvænangen, bodde der, jobbet med det her prosjektet i 5 års tid. Og det var veldig fascinerende så tette relasjoner det var mellom Kvænangen og Kautokeino. Det var selvfølgelig slektskapsrelasjoner fra gammelt av. Det var de her verderelasjonene mellom reindrifta og de fastboende. Og det var arbeidsrelasjoner, altså mange fra Kvænangen som var i Kautokeino og jobbet sesongbasis. Men det her var jo, viste det seg, 2 vidt forskjellige kommuner. Altså, mens Kautokeino var på vei med å bli, hva skal jeg si, mer og mer samisk. Altså det er denne revitaliseringen i etterkant av Alta-saken som har begynt å rulle. Så Kautokeino ble mer og mer profilert som en samisk kommune. Mens Kvænangen var på den andre siden av skalaen. Den var i full fart med å bli mest mulig norsk. Og det hadde jo en forklaring. De har jo vært utsatt for denne fornorskningspolitikken i 150 år. Når jeg bodde der, så var det var jo veldig tydelig at den samiske fortiden var veldig problematisk. Det var noe som folk omtrent ikke ville snakke om. Begynte å spørre deg bakover om slekt, så var de alle fra Helsinki eller København eller Sør-Norge. Det var den type slektskapsrelasjoner som ble alltid vist frem. Og det var jo veldig... Denne fornorskningen hadde jo egentlig skjedd ganske fort. Når du gikk inn i folketellingen i 1930, så var det en samisk og kvensk majoritet i Kvænangen. 20 år etterpå, i 1950, så var den majoriteten, som var borti 2000 innbyggere, 20 år etterpå så var den majoriteten redusert til 5 personer. Altså det var kun 5 personer i 1950 som fant rett og riktig å si at de var samisk. Og det er klart det som lå imellom her var jo krigen og brenninga og evakueringa. Hadde folk vært i tvil om verdien av det norske før krigen, så ble de i hvert fall overbevist da krigen var over. Så hele krigen og hele gjenreisningen ble jo en sånn hurtigbillett inn i det norske samfunnet. Og det var ganske skjellsettende så liksom kunne rulle opp de her tingene der. Og jeg bodde jo der og intervjuet, jeg tror jeg var i alle hus i hele Kvænangen. Og særlig de eldre hadde ikke noen sånne problemer med å snakke om det her, men det her var jo etterkant av Alta-saken, og nå var jo plutselig det samiske i ferd med å bli politisert. Altså, det var farlig å snakke om det samiske også. Så, nei, men boka ble nå ferdig og lansert, og vi kan jo si det sånn at den ble vel bedre mottatt i Kautokeino enn i Kvænangen. Det var ikke helt greit det der. Det tok mange år for folk ville begynne å ta i den, for å si det sånn. Men det er i hvert fall et sånt stykke dokumentasjon av hvordan denne fornorskingspolitikken har skjedd i en kystkommune i Nord-Troms. De siste 5 årene har jeg vært hyrt inn av, eller vært en del av denne Sannhets- og forsoningskommisjonen, som reiste rundt i hele Norge faktisk, og
særlig da i Nordland, Troms og Finnmark, og gjorde intervjuer, snakket med folk, hadde folkemøter. Vi var også i Kautokeino, hadde et folkemøte der, og vi intervjuet mange i Kautokeino. Fikk inn mye viktig materiale. Og leverte da denne rapporten vår i juni. Hva som skal skje med den, det tror jeg ikke er så lett å si. Det er en kommisjon som har mye sannhet, men kanskje mindre forsoning, hvis man skal se på potensialet fremover. Men det vil nå vise seg. Når det gjelder Kautokeino og Indre Finnmark generelt, så står man jo nå overfor noen sånn ganske omfattende rettighetsutfordringer. Altså fra en situasjon hvor det ikke var konkurranse om naturressurser i Indre Finnmark. Rent bortsett fra litt sånn folk fra kysten som kom og plukket moltebær, stort sett det hele. Så har du nå i de siste 20-30 årene fått en helt ny situasjon. Naturressursene er kommet inn i et marked. Altså havet for eksempel, sjøen, som var et spiskammer for folk i Kvænangen. Det er nå blitt en markedsverdi i forbindelse med lakseoppdrett. Vannkrafta, som ingen tenkte på som noe sånn verdifullt, ble jo det ganske raskt i forbindelse med kraftutbygging. Luft, tenk på det. I dag så er luft en verdi. Det er det jo ingen som har tenkt på før. Når det blåser, så kan du sette opp vindturbiner, og så kan du tjene store penger. Så her er det en helt ny situasjon. Altså de ressursene som folk tidligere hadde kontroll over og så på som grunnlag for sin egen eksistens, er nå havnet på et marked og blitt gjenstand for internasjonale interesser og store utbyggingsprosjekter. Det er det vi ser rundt oss i dag. De her enorme vindkraftprosjektene i Finnmark først og fremst, som begrunnes da med det grønne skiftet. Det kan man jo mene mye om. Og det her setter jo også fart på spørsmålet om rettighetsforhold, eiendomsforhold. Hvem eier hva? Vi ser jo forholdet til FEFO, som jo nå er i ferd med å komme i klemma. De har jo denne avgjørelsen når det gjelder Karasjok, som nå er anket inn til Høyesterett. Altså at det er innbyggerne i Karasjok som har eiendomsretten. Hvis det går igjennom i Høyesterett, så betyr jo det at Kautokeino vil få akkurat det samme resultatet, og vel så det. Og kanskje øvre deler av Tana også. Og det vil jo dissekere, plukke FEFO fra hverandre. Det vil jo miste store deler av sin eiendom. På den annen side så har jo FEFO nå gjort et veldig interessant trekk. De har jo som grunneier sagt at de går imot dette prosjektet ved Rastegaisa, dette enorme finsk-eide vindkraftanlegget som er planlagt. Der har FEFO satt ned foten og sagt at dette vil vi ikke. Så det skal bli veldig spennende å se hvordan dette går videre, fordi det er jo tydeligvis en voksende motstand lokalt mot vindkraft. Nordreisa kommunestyre har nettopp vedtatt at de vil ikke ha det, og Kvænangen det ikke så. Kvænangen har til og med sagt at før det blir aktuelt med noe vindkraft, så vil vi ha undersøkt rettighetsforholdene i kommunen. De mener jo at Statskog har tiltatt seg eiendom som de ikke har grunnlag for. Så det er en sånn ny situasjon som er i ferd med å avtegne seg. Og hvordan det her nå vil utvikle seg fremover, det er vanskelig å si, men altså, konfliktnivået vil jo bare øke. De her diskusjonene rundt Fosen er jo bare en sånn forsmak på hva slags debatter du vil få hvis de her omsøkte vindkraftprosjektene og gruvedriftene
i Finnmark blir realisert. For de vil jo alle gripe inn i reindriften på en veldig dramatisk måte. Og da snakker vi om en langt større målestokk enn det som var tilfellet på Fosen. Og det er jo kommunene som sitter med det siste ordet, og hvis det er sånn at de sier nei, så blir jo eneste valget for staten, det blir jo å ekspropriere. Og det gjelder jo også FEFO. Altså FEFO har sagt nei til det prosjektet i Rastekaisa. Vil jo staten bare kunne løse ved å ekspropriere. Og det vil jo igjen være en politisk belastning av en annen verden. Hvis Finnmarkseiendommen er jo per definisjon eid av innbyggerne. Og med den, skal vi si, koloniale fortiden som de områdene har, så vil det jo ikke akkurat gjøre seg med at man kommer inn og nå ekspropriere det for å liksom sette punktum for det hele. Så her er det veldig mange spennende motsetninger som er i ferd med å rulle seg ut. Og ikke minst kommer det til å gjelde Kautokeino. Så jeg er jo veldig spent på å se hva Finnmarkskommisjonen kommer frem til når det gjelder kartlegging av rettighetsforhold i Kautokeino. Så jeg må jo bare si at for meg så har det jo vært fryktelig lærerikt å liksom bli kjent med folk i Kautokeino. Liksom på en måte vært et inntak til å forstå hvordan det norske samfunn og den norske stat har opptrådt i forhold til det som i dag heter urfolk. Vi må huske på det at Alta-saken kom. Før Alta-saken, urfolk var jo et fullstendig ukjent begrep. Fantes jo ikke. Men det kom i kjølvannet av Alta-saken. Og det var jo mange som syntes var helt forunderlig. Og det er jo mange fremdeles i dag som synes det er helt forunderlig. Men det er jo en gang sånn at urfolk finnes, og vi har fått internasjonale konvensjoner og folkerettslige forpliktelser som gjør det nødvendig å ta visse typer hensyn. Så vi får jo se hvordan det vil utvikle seg nå fremover når det gjelder ressurskappløpet i Kautokeino og Karasjok og Indre Finnmark generelt. Ja, jeg tror det var det jeg ville si. Man kunne gå inn i mye av det her og prate lenge, men vi lever i spennende tider, det er ganske sikkert. Eller som en nabo av meg sa at Ivar, vi lever i forvirringens tid. Man kan ha mye rett i det. Tusen takk.